har vi oppgave 6. Lag 4 forskjellige mannkanter på et ark. Ja, lag en firkant først. Lag en femkant. 2, 3, 4, 5. Så lag en sekskant. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Og til slutt lag en syvkant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og tilbake dit. Har vi gjort det. Finn vinkler og sider. Det er på den målegreien. Vi kan ta vinkel først. Det er bare trykk rett inn i her. Sider tar litt lengre tid. Vi må ta i og i. Så ut som veldig for smått, derfor var det vanskelig, ja. Her endelig. Litt ut. Ja vel, det her skulle hun ikke ha. Så, det var det. Står det, trekk linjer fra hjørnene for å se hvor mange trekanter det er i mange kanten. Ja, det skal vi gjøre sånn her. Vi skal få en trekant. Sånn, da får vi to trekanter av den firkanten. Så er den her. Så går vi rett over der, så har vi en trekant. Og rett over der. Da får vi 1, 2, 3 trekanter i femkanten. Så er det sekskanten da. Sånn, sånn. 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 Da har vi 1, 2, 3, 4 trekanter i sekskanten. Og så er det syvkanten. Da er det 1, 2, 3, 4, 5 trekanter i syvkanten. Ok. Legg sammen vinklene. Stemmer det med det du vet om antall trekanter? I 180 grader. Det er litt dårlig formulert det her. Det de er ute etter at vi skal gjøre, det er å se om summen av vinklene i de mange kantene, firkant, femkant, sekskant og syvkanten, tilsammen blir det samme som summen av vinklene i de trekantene som er inne i mange kanter. Da her har vi på firkanten, da har vi jo to trekanter. Og i en trekant så er summen av vinklene 180 grader, alltid. Og siden det er to trekanter her, så må jo summen av vinklene i den bli 180 ganger 2. Altså 360. Det vi skal gjøre, vi skal regne ut summen av vinklene her i den firkanten, og se om det blir 360. Så jeg drar ut vinklene her, og så tar jeg frem kalkulatoren. Se. Og så legger jeg sammen de vinklene. 80,62 pluss
110,74 pluss 97,8 pluss 71,17 for 360,01. Og det må man jo si ganske nøyaktig. Det kan jo være avrundinger som gjør at vi får 0,01. Vi har bommet med en hundredel her, og det er ikke dårlig. Skal vi se på femkanten da. Inni femkanten så er det tre trekanter. Og da må summen av vinklene i den femkanten være 180 ganger 3. Og det er lik 540. Det legger jeg inn i minnet, så vi husker det til siden. Så hvis jeg legger sammen vinklene her, så skal jeg få 540. Så. Ja. Ta frem kalkulatoren igjen. 110,62 pluss 131,84 pluss 102,05 pluss 125,94 pluss 69,85. Og da får vi nøyaktig 540, for den stemte det helt perfekt. I den så er vinkelsummen 540. Og så ta bort mine. I sekskanten så har vi 1, 2, 3, 4 trekanter. Så da vil da summen av vinklene måtte være 180 ganger 4. Altså 720. Skal vi trekke dem ut og så prøve å legge dem sammen? Her ser du altså at det ser ut som en liten avrundingsfeil, men vi kommer til 720 der også, så det stemmer for den også. Og så er vi på sjukanten. Den har 1, 2, 3, 4, 5 trekanter inni seg, og da må summen av vinklene bli 180 ganger 5, som er nøyaktig 900. Vi ser om det stemmer da. Vi flytter de vinklene litt ut, så lettere å se dem. Ja. Blir litt uoversiktlig her. Kommer nesten på grensen til de andre figurene her, så det var vanskelig å se hva som er kvartallene. Opp med kalkisen. 135,86 pluss 114,66 pluss 151,32 pluss 105,33 pluss 114,27 pluss 119
49,28 er lik. Og da får vi nøyaktig 900, så da har vi vist at det stemmer hvis vi deler opp mange kanter i tre kanter, kan vi finne ut vinkelsummen i de mange kantene. Vi bare legger sammen hvor mange trekanter vi har, og ganger det tallet med 180. Det var da oppgave 6.